Morten med rundt 11. Nei, ikke med 11. Det faen meg tre ganger så tungt som andre, sånn 24 kilo. Nei, ikke. Jeg har ingen, da. Jeg er over rundt 11 kilo, Morten. Klar igjen. Ja, sånn. Ja, kom igjen. Jeg er lov å skrike. Åh! Ja, da holder jeg. Ja! Åh! Jeg kan ikke Det er ikke vann!